Velkommen til Marits garnkaos, og godt nytt år! Ja, i dag, i spillende stund, er det altså 1. januar. Så da er det bare å begynne å øve seg på å skrive 2023. Det er bestandig en liten overgang. Og begynne med digresjon med en gang. Spesielt er det en overgang for oss som driver med regnskap, fordi at oss jobber stort sett med 2022, langt inn i 2023. Og når oss på en måte sånn her mars, april, mai begynner å tenke på at det er begynt et nytt år, da er jo alle de andre helt vant til å skrive 2023. Det er tøft å være litt treg. Men velkommen til min strikkepodcast, for det er faktisk det skal handle om, også i dag. Dette blir en monsterepisode. Dere er herved advart. Det kan være lurt å ta noen pauser. Fordi i dag tenkte jeg at vi skulle se på de vanlige tingene. Hva er strikkferdig? Det er bare én ting. Jeg skulle se litt på hva jeg strikker på, og da tenkte jeg skulle gå rett og slett gang gjennom alle prosjekter jeg har på pinnen, så nå er det masse ting som ligger rundt her, for det er en del. Og så tenkte jeg å skulle se litt på det, evaluere kanskje hva det er som kanskje kan få lov til å gå, og hva som skal få lov til å bli. Og så har jeg fått litt mer nytt inn, som vi skal se på. Ja. Det er vel det egentlig det. Men det kan ta litt tid. Rett og slett. Ja. Og så har jeg da altså, som dere kanskje noen til å høre, pådratt meg en sånn skikkelig forkjølelse i jula. Så jeg har ordnet meg en god kopp te. Kan hende at vi må ta ut den her stakkars mannen som sitter og bader oppi her litt en stund. Og håper at jeg klarer meg gjennom. Og hvis dere sånn i vag distanse hører noen hoste, så er det min mann som jeg har klart smitta, og som er på en måte kanskje litt sånn på høyden da, på sin forkjølelse nå. Jeg hoster ikke så mye lenger, jeg bare er litt snufsått. Men han er skikkelig... Og som seg hører bør med menn, nær døden. Ja. Det var skikkelig varm. Så jeg er nå litt spent da. For nå ser jeg at sola er på vei inn her. Bak meg. Ja, den er på vei inn fordi at den speiler seg i det vinduet der. Så jeg rekner med at det går ganske fort over. Ja, oss kan begynne med hva jeg har på meg. Og jeg har på meg min håndspunne genser. Jeg har bare en som er sånn her strikket 100% i selvspunne garn. Den her er jeg superfornøyd med. Fibre. Jeg lurer på om det er en sånn her hank med Malabrigo Noobs. Og så er det 4-5 sånn tuller fra Spindles & Stitches i forskjellige farger. Husker ikke helt annet. Linker til Ravelry-posten der det står litt mer detaljer om hvordan fiber det er. Mønstret er solsikkegenseren, er jeg ganske sikker på at den heter. Mønster til Ingvild Freland, eller strikkekista. Jeg traff jo da selvsagt ikke strikkefastheten, i og med at det er langt for å bruke det garnet som hun har brukt. Jeg lurer på om originalgarnet i oppskriftet er alpakalin fra Rauma. Dette er ganske tjukt garn, så jeg strikket rett og slett en prøvelapp,
Og så fant jeg ut hvordan strikkefasthet jeg har. Så rekna jeg ut, ut fra mønstret da, hvordan overvidde jeg trengt, på en måte. Og så da fant jeg ut hvor mange masker jeg må ta på det største, ut fra min strikkefasthet, og hvordan størrelsen var nærmest der maskene tar det. Og den passer, altså, den er helt fantastisk. Den funker kjempefint. Og ja da, litt hår overalt. Den her også, kanskje hvis jeg reser opp litt regn, ser dere at jeg strikket inn kile på en måte. Jeg strikket inn for kort rad over puppene, sånn at det er plass til litt puppa, og at den fortsatt da er litt utfordringer når du har store puppa. For dere som ikke har det, så kan jeg fortelle dere igjen til dem når du strikker ullgensere, er at genseren blir bestandig kortere fremom enn bakom. Og hvis du da strikker litt sånn korte, for den her, altså, den er ikke helt cropped, men jeg strikket så langt garnet rakk. Den er sånn øvre hoftekamlengde. Og da er det bestandig du har lyst til at genseren skal være lenger bak enn frem. Så derfor har jeg nå da strikket inn litt vendinger foran, sånn at den genseren er rett og slett. Den blir jo lenger. Den blir på en måte så mye lenger. Frem inn bak. Og da henger den rett nederst. Jeg er ikke sikkert det er så mange som trengte å våtte akkurat da, men det er sånn var det da. Ja da, det er bare sånn det. Hvor lenge hadde den der sola tenkt å være der da, tror jeg? Det var litt... Ja, ja. Strikka ferdig er neste på plan. Og det er et prosjekt. Og det ligger her. Ser dere det? Jeg er altså så fornøyd. Jeg har strikket ferdig adventsteppet mitt. Så nå er det ferdig med alle 25 rutene. Og alle fire kantene har nå fått, fått ramme. For det var jo egentlig det som manglet når jeg strikket jo de her domino-rutene. Her er forresten dag 24. På adventskalenderen, som var new to himself. Det kan jeg kanskje si, ja. Dette er altså da fra minikalenderen, som jeg kjøpte i år, fra Spøtegarn, med da tema Fantastic Beasts. Så derfor var det liksom new to himself her. Men ja, for da strikket jeg domino-ruta med her da, fem omganger med kokskrå først. For da blir det en sånn ramme. Og nedover pleddet så blir jo den ramma overalt. Men i og med at, eller på siste rad da, i og med at du da bare får ramme på den der, så mangler den kanten her, mangler ramme, og øverste kanten mangler ramme. Så det har jeg nå strikket på. Da rett og slett bare plukker opp maska, strikker fem riller, med kokskrå, og så feltet da. Og målet var jo å bli ferdig med det her innen nyttår. Og det klarte jeg. Tror jeg er ferdig 28. kanskje, ikke sant? Desember. Det gikk litt bananas med tid den siste uke før jul. Så da var det ikke noe særlig mye strikking. Må enda bare ærlig innrømme. Så jeg hang litt etter. Men det tok... tok jeg etter at her, altså fordelen med å da være syk i jula, er jo at det er kjøle få som vil ha besøk til det. Så da blir det mye sittende hjemme og se TV og strikk da. Så da hadde jeg gjort litt. Så jeg fikk jeg strikket de siste rutene. Skal prøve å vise frem sånn her from the beginning. Jeg er helt sikker på hvordan jeg skal løse det, men la oss prøve. Nå ser du ingenting. Oi, oi, oi. Oi. Ta-da!
jeg kan prøve å sette inn det. Hvorfor klarer jeg aldri å bestemme for hvordan side det blir? Jeg setter inn bildet. For jeg fikk hjelp til en Bjørnar å få tatt bildet til hele teppa ut her da jeg var ferdig. Så jeg kan sette inn det i tillegg. Men i hvert fall, teppet er ferdig. Så ja, en ting som er da ferdig i desember. Men så er det jo til gjengjeld en ganske stor ting da. Nå bare krøller den sammen og legger den der. På sånn ikke kommer nær rent av lyset. Godt fornøyd med det. Jeg tror jeg skal finne ut hvor stor den var. Ok, nå skal du få lett å kvile. Prøv du å koke den opp. Sånn. Skal jeg se. Den store kloke boken. Den veier da til sammen 585 gram og 2481 meter, cirka. Det er flere som har spurt meg hvor mye, for den svarte, eller den koksgrå, er jo da Arvetta. Jeg kjøpt egentlig to nøster, altså 100 gram, men jeg kjøpt til at et ekstra nøste. Og det var jeg glad for, fordi jeg måtte inn på det. Men jeg tror kanskje jeg brukte bare sånn 5 gram eller noe sånt til det tredje nøste. Men ja, jeg måtte ha det tredje. Så altså, litt over. Så hvis du har på en måte to nøster og en liten rest, så funker det veldig fint. Det forrige strikket med 25 ruter, men da med 4 riller imellom. Da jeg brukte litt under to nøster. Så ja, det er sånn omtrent der. Ja, skal vi se. Da kan vi begynne med på pinnen. Og da tenker jeg at vi begynner med langtidsprosjekter først. Nå er jeg ikke helt sikker på hva som faktisk ligger nedi altså på sånn her. Men det vil vise. Men nå skal vi begynne. Men det som på en måte er mest tydelig da, det er jo det andre restegarnsteppet mitt, med dominoruta. Det har jeg strikket fryktelig lite på i 2022. Så det er kanskje ikke noe nærmere ferdig enn det det var sist. Men ja, det blir noe til. Her har jeg også da, her var det første teppet jeg strikket med det her med rutene rundt. Her bruker jeg grå fabel, tror jeg. Jo, jeg er ganske sikker på at det var fabel. Som er på en måte rammet. Så er det diverse rester fra prosjektet jeg har strikket, rett og slett. Som kommer inn i her. Så det her blir litt sånn her spesiell teppe. Det er litt gøy. Fått med så at det var en håndspunnet rute her også. Den strikket jeg sokka til i 18 år. Så det skal bli med meg. Vi gjør. Det er ganske lenge siden jeg startet på det. Det kan jeg forresten finne ut. For det står jo i den store klokeboka mi. UFO... Det startet sommeren 2016. Du har begynt på skolen, lille teppet mitt. Ja. Teppet mitt har begynt på skolen i år. Ja. Ja. Det kommer nok til å kanskje ta en skoleutdanning og før det blir ferdig. Nei, jeg tror jeg er litt over halvveis da. Så kanskje jeg er ferdig når teppet er konfirmant. Satser på det. Jeg har for så vidt også et hekla teppe i granny stripes som er på hytta. Det er et her. Det er... Jeg lurer på om jeg viste frem i den sommerepisoden, kanskje, fra det som jeg spilte inn på hytta. Kanskje. Stikker? Det er ikke så spennende. Det er et restegarnsteppe i rutene i striper.
Så, og så tapper jeg den først. Hvis du bare klarer å kile under den der, sånn at jeg har den litt mer. Har jeg et her, som jeg har vist frem her. Det her Library Blanket. Som jeg har startet på. Skal se, det her er første delen. Det skal jo egentlig ikke strikkes sånn i delen. Det er bare noe jeg har funnet ut. Fordi at egentlig så skulle du strikke på neste... oi, what? Tilla seg skikkelig inn, tror jeg. Neste sånn striperapport, for denne skal da gå bortover sånn. Likens som den stripa der. Den skulle du egentlig strikke på. Den delen, men jeg er ikke så fryktelig glad i å strikke på sånn, så jeg får ikke det til fint. Så derfor så strikker jeg den over frem og tilbake. Og så tenkte jeg skulle ta opp maska, og så heller maske sammen med den. Jeg synes det er enklere. Så da gjør jeg det. Så den mangler litt på bredda. Men ikke så masse. Fyre denne kan strikkes på opp og under. Skal vi se da? Ja, jeg mangler ganske mye, ser jeg. Når jeg er ferdig med den og koblet på den, så er jeg vel kanskje halvveis. Ja. Dette er jo egentlig planen å strikke en konfirmasjonsgave. Jeg må bare tenke. Blir han 14 eller blir han 15 nå? Han blir 15, vet du. Kan søren hende jeg skal konfirmere seg til barn? Da kan det hende at jeg må begynne å kjappe på lite. Jeg tenkte jeg skulle vise dere bildet til teppe ferdig. Det er da et gratismønster fra Pearl Soho. Det heter altså Library Blanket. Og ser da sånn ut. Så jeg holder nå da på med den der. Og så har jeg strikket ferdig. Så da er det jo mest halvveis når jeg har kommet dit. Ja. Så det er egentlig ganske artig når jeg holder på. Har da samlet sammen en hel haug. Nei, vet du hva? Jeg fikk opp den. Unnskyld for all snufsing som kommer til å bli i denne episoden her. Beklager på forskudd. Masse rester til to-tråds ullgarn. Det er finull, PT2, litt kauni, litt Jameson, tror jeg, og noe knitpicks-palett. Og ja, litt sånn forskjellig to-tråds ullgarn. Strikker med to tråd sammen, så det blir liksom litt forskjellig. Så blande og styre og kose hos oss, så blir det tjukt og godt teppe. Yes! Så er det da godt, det går mest i blått, litt grønt og oransjt. Bitt litt rett sånn der, okerbrunt, ja. Jeg tror det blir kjølebra. Det er i hvert fall kjipt å hjelpe meg. Så går det jo egentlig ganske fort når jeg først bare sitter med det. Men, ja. Det er nå bare sånn. Skal vi se. Det der begynte faktisk på 2021, så det er jo ikke så gammelt, faktisk. Det er ikke så verst. Slitsikker. Ja. Nå... Bare prøve å spare det nyeste slutt. Det går jo ikke bra. Det må skje. Nå skal den begynne. Her. Og det her er altså da inklingskjål. Yes. Sånn ser det ut når det er ferdig. Ta Helen Stewart.
et stort rundt sjal. Det her kan hende at noen husker det, vet du. Jeg strikker det da i leine merino sin lebrasa, altså en entrås merino ull garnet, ufarget. Så min blir da ensfarget naturkvit. Altså. Vekka sin. Og den her har jo ligget så lenge at den mangler pinne. Jeg håper en stan har notert hvordan pinnestørrelse det var jeg strikket den på. Men ja, jeg tror jeg så med mønstret i sted, for der, det blir jo ikke fint da. For hun Helen Stewart har jo bestandig sånne kjempedetaljerte mønster med linje for linje, der det også står prosent ferdig. Og jeg har nå akkurat kommet til 65% ferdig. Har økt for siste gang. Så nå er det liksom bare egentlig straka vegen ut da. Jeg kan jo ikke rekke opp det her. Jeg satt og fundert på det her i romhjula når jeg har noe strikkebesøk. Altså med sånn her, hva skal jeg med det sjalet her? Jeg tror jeg kommer til å bruke det mye når det bare blir ferdig. For jeg har jo tenkt det som sånn sommerkveld, slenge rundt seg, passe til alle sommerkjolene mine sjal. slash pledd. Så jeg tror, ja, nei, det må bli ferdig. Og så fikk jeg da et tips om at jeg nå da kun bruker nytt år. Så vet jeg at hun Brit Strikkenerd og i år skal ha UFO-samstrikk fra 1. januar og til sånn ish midt på mars bruker hun også. så jeg lurer på om jeg, hvis jeg setter meg som mål at jeg skal strikke typ en omgang for dagen. Jeg tror jeg har bare sånn typ 40 omganger og sånn. Så hvis du strikker da en omgang for dagen, hver dag, så blir den jo ferdig. Fyrre den UFO sånn strikken er ferdig. Og den her har vært så deilig å få ferdig. Så jeg lurer på om jeg i dag rett og slett må finne de tilhørende pinner. Og så skal jeg begynne med å strikke første omgangen i dag. Sånn at jeg liksom er på at. Ja. Heldigvis da, så har jeg, for denne her er det nå i hvert fall en 7-8 måneder, kanskje, siden jeg er rørt. Men ja, heldigvis da, i det her fancy mønstret, markert tå, hvordan omgang jeg skal begynne på. Så nå vet jeg for eksempel at jeg skal begynne på en omgang med rettstrykk. Hele omgang. Så det er jo overkommende. Så det blir bra. Så det skal jeg da prøve å få ferdig. Kanskje jeg kan prøve å helle litt sånn terning på alt det sier jeg skal bli ferdig med i denne rufesomstrykken. For det kan bli mye. Yes. Og den varme månen som står bak meg nå begynner å bli temmelig varm. Kanskje. Neste. Bare takk første og beste prosjektveske her. Ja. Her, vet du. Er det et par sokker? Husker dem her? Her klarer jeg å løsne en sokkeblokker. Haha. Den her startet jeg jo å strikke på i sommer, da jeg har Jane Austen samstrikk. For det her er da altså Emma Socks. En sånn fin sånn hælbordet på tåa. Jeg strikket med vrangmaska på sålen. Det er liksom vrang under og rett over.
Så den är kämpefin. Ha, begynt på nummer to. Og jeg lurer på om jeg kanskje akkurat er ferdig med kilefellingen. Det ser sånn ut. Så den må jo klare å bli ferdig. Klarer jo å bli ferdig med denne UFO-samstrikken. Det har jo vært fint. Nå er det jo, altså det er jo bare det der at liksom. Jeg vet bare, men jeg husker bare at det gikk litt tregt fordi at det er vrangstrykk på undersiden. Ja. Nå skal jeg prøve. Så får vi se. Kanskje jeg skal strikke noen gang nå. Herlighet, men floke på denne tråden her. Det er et tegn på at det må ligge litt for lenge i et strikkevæske. Nei, jeg må bli ferdig med dem her. Jeg ser det. De er da strikket i... Martins Lab Tøffsokk. Tøffsokk i fargen Ibiza. Den er sånn lilla med alt mulig rart i. Kjempedeilig. Tok tatt den, i tilfelle jeg trenger den senere. Sa jeg hvem som har skrivet mønstre? Nei, det gjorde jeg. Hun heter... Ambrose Smith. Sånn ser mønstre ut. En linke til alle prosjekter. Da kommer du altså til Ravelry-siden min. Eller prosjektsiden på Ravelry. Til alle prosjektene mine. Det tenker jeg også skal linke under. Det blir en dag å skrive kommentarer på det her, altså. Neste. Det er det andre adventsprosjektet mitt. Det har ikke kommet noe lenger på, siden sist jeg viste dere det. Dette var jo... hadde startet på sjale Bated Breath. Ta... Roro and Cades. Det var det mønstret som var med denne adventskalenderen. Og dette var jo da en adventskalender fra... Skein and the Stitch. Med da inspirert... De gamle, gamle dager. Type Edwardian Times, liksom. Ish, kanskje? Husker ikke. Sorry, altså. Ja, det er litt bomull inni her også. Ja. I hvert fall, jeg har kommet så langt. De andre fargene som kom, var da altså da... nå blir det litt sånn inno da, samtidig. Kom en lys rosa, etter den mørk rosa. Også en grønn med litt rosa i. Og da til slutt, ikke overraskende, en mørk grønn. Så, altså, sånn, farger. Og jeg må si, jeg synes jo farger er kjempefine. Men jeg er kanskje litt skuffet, fordi at de aller fleste inspirasjonsbildene som var lagt ut på internett, men det kan hende at de stemte litt mer på den mini-faden. For den mini-faden gikk egentlig i alle fargerne. Men det var så mye til den inspirasjonsbildene som var sånn blå-grå-broen. Dette er jo overhovedet ikke grå-blå-broen. Litt utypiske maritfarger.
Og jeg har vel egentlig bestemt meg for at det sjalet her rekkes opp. Og så har jeg lyst til å prøve å strikke med en sånn fingering weight da. For det her er jo vanlig sokkegarn sikkert, ja. Superwash merino nylon. Så har jeg lyst til å strikke med en tynn cardigan til sommeren, tror jeg. I feil. Jeg ser for meg en litt sånn her tynn cardigan med raglanøkning. Ja. Jeg tror det blir veldig fresht og fint til sommeren. Se for det her med cardigan sammen med dongeribukse. Jeg tror det blir kjølig fint. Så jeg tror det er det som er. Jeg må bare finne et mønster. Og så blir det jo da med... Jeg kommer til å kløppe den opp. Jeg strikker ikke frem og tilbake. Det blir ikke aktuelt. Strikker rundt, kløpper. Det er mye mindre skummelt for meg enn å drive og strikke frem og tilbake. Men i hvert fall, her var den fulle adventskalenderen. Der sjalet kommer til å bli rekt opp. Og skal flate bli. Nå og nå. Jeg bare putter den ned i her, sånn at jeg vet hvor det er. Men da lurer jeg på om jeg slenger den dit, fordi at den skal rekkes opp. Yes, next! Nye pose. Og ny sokk. Dette er Crazy Cyberball-sokkene mine. Der var det en sokk som er ferdig. Typisk. En sokk ferdig. Det blir masse maskemarkører, for her har jeg nemlig reknet omganger på hvor mange omganger jeg har strikket, sånn at neste sokk kan bli like lav. På neste sokk har jeg akkurat, jeg har så vidt begynt på forkortet her, eller German Short Row Heel. Så der også er det jo egentlig bare hælen og fotnatt. Det er ikke så langt. Dette er jo bare rett strikk, så det er jo veldig overkommelig. Strikk altså da i Crazy Sauberball. I fargen Sandor. Klarer du også å fokusere? Nei. Jeg lurer på om det kanskje skal være sanddyne. Er det det som er det? Dere som er gode i tysk kan sikkert rekke med. Det kan i hvert fall ligne litt på fargene, til at det er litt sånn strandfarger. I og med at det er liksom fra litt sånn sten, sjø, sand, sol. Ja. Legg den der. Så det var sokkepart nummer to. Det må bli ferdig. Altså, det er jo for dumt å ha... Jeg har kommet for langt til at det mer skal rekkes opp. Ja. Jeg tær ikke å si at den skal bli ferdig innen mars. Fordi at det er en del andre ting jeg har lyst til å strikke innen mars. Eller som jeg bare sånn generelt har lyst til å strikke. Hva er verden som er det her, tror du? Prøvelappa. Ja, det var egentlig prøvelappa til Christmas Eve-kastånden min, som ikke ble noen av dem her. Fordi jeg var litt off. Men jeg er fortsatt litt usikker. For denne her er da nemlig prøvelapp til... jeg tror den heter EU-sweater. Jeg skal prøve å sette et bilde. Måtte snitt meg litt. Som er en genser som jeg lurer på om kommer ut i morgen, typ 2. januar. Jeg lurer, enten 1. eller 2. januar. Til November Knits, som jeg har siklet på. Siden jeg så første gangen hun la ut bildet til den på Instagram. Så var jeg, den skal jeg så ha.
Jeg har håpet den skulle komme ut før jul, men jeg gjorde den. Nå må vi litt med det. Nå strikket jeg prøvelapp i en sånn her mysterie merino jeg har. Fra første Saltum-resa. Sammen med alpaka silke fra Rauma. Den har vært sånn. Men jeg er liksom ikke... Jeg er ikke helt sikker på fargen. I tillegg til at jeg eventuelt da må strikke den med stærpinna da, for at jeg fikk for liten strikkefasthet. Så jeg er ikke helt sikker. Jeg er ikke helt sikker på om det blir de fargene her, og den blir i hvert fall ikke lagt opp til i morgen. Fordi jeg har en Christmas Eve cast on, som jeg skal vise dere. Jeg tror kanskje jeg må bli ferdig med den, før jeg legger opp til noe nytt. Kanskje. Lov ingenting. Den skulle eventuelt bli en lemongrass genser til Hohe Locatelli. Men det passer ikke med strikkefastheten der heller, og jeg har ikke noe lyst til å strikke den løsere inne her. Så da... Vart ikke det heller. Det her er en sånn spesial farge. Jeg smisket litt med å lyse på ulltøsene. Det var rett etter å lyse tok over ulltøsene. Og så har jeg kjøpt inn i pakke med Aran Weight Garn. Som jeg fikk å lyse ta farg i... Jeg lurer på om det snæker. Mine her må bli et eller annet. For den er så utrolig deilig. Men, det får bli en gang. Prøvelapper der altså. Til et kanskje kommende prosjekt. Takk en ny dypdykk. Føler at det er dypdykk her. Å ja! Dem, ja. Ja. Husker dere dem her, eller? Johannes sine paraplysokker. Til Kate sin design. I hinna sitt garn. Det er en ufarget hvit i DK-sokk. Og så er det... Jeg husker ikke hva den heter. Hette den jo sånn her Pirate Piratblå. Hette den, ja. Med sølvglitteri. Som er det i førre farger. Jeg har jo ikke kommet noe lenger. Og det her er første sokken. Beklager, Kat. Men de her kommer til å bli rekt opp. Jeg lurer på om jeg heller har lyst til å strikke med striper DK-sokker. Kanskje en sånn her tjukk perleribb. I stedet. Til meg selv. Ja. Jeg tror kanskje det. Ja. For det er jo så fint garn. Jeg elsker det garnet. Den passer så godt sammen nå, egentlig. Men kommer jeg til orsk å strikke for den sokken her, og strikke en sokk til? Altså, e- og mønsterstrikk kan funke på sokka? Nei. Det har jeg nå funnet ut. Det var greit å finne ut det også. Skal vi se. Da legger vi oss den i haugen for rekkesopp. Som var der. Det begynner å minke ned det, altså. Er det noen av de her, egentlig? Å, ja!
Ja. Jeg har jo lagt opp til solskinnssjale. Det er jo et mønster til... Det er den veien, kanskje. Til Ingvild Freland. Jeg har kommet så langt. Ikke så veldig langt. Men det her har jo skikkelig lyst til å få for det. Det her må jo litt lenger opp i lyset, jeg kjenner. Fargen er da strikkekista, eller Ingvild sitt eget garn, som er barkebillebugi. Jeg er ganske sikker på at det er barkebillebugi. Ser sånn ut. Det blir litt sånn rart med det lyset her, men... Det er en liten sjateringa i brun. Den vil jeg ha ferdig. Så det er bare å legge den litt nærmere toppen. Det er egentlig et kjøleartig strikket sjal. Du liksom strikker på en litt annen måte, for du legger opp alle maskene først på en måte, og så er det kun for kort og rad på hele sjalet. Og det er egentlig kjøleartig. Så jeg er kjempespent på hvordan det blir til slutt. Hvor stort det egentlig blir. Jeg vet at det blir mange masker på slutten. Så det blir bra. Sånn. Det var en stor garnkledd nedi her. Så den må nøstes oppi. Før jeg kan begynne å strikke. Ja, det er bra at jeg har mye strikkelyst for det. For det her. Han er den som har rekna. 1, 2, 3, 6. Som jeg skal strikke for det. 2 som jeg skal rekke opp. Men der. Bare resten av gangen. Wow, det er så mange at. Her oppi. Husker dere det her, sa det? Som jeg startet på her. Nå har jeg allerede glemt hva det heter, vet du. Jeg startet på oktober. Det er månedsdagen, hva det heter. Jeg vet. Jeg strammet det her sist også. Du, jeg jukser. Jeg vet, jeg trykket på det på oktober. Shake it up! Hette det. Jeg har da tross alt jukselappen min. Da finner jeg ut alt. Shake it up. Det har jeg heller ikke strikket på en stund. Så jeg har kommet så langt. Jeg har akkurat startet på en tofarget brioche-kant her. Som det egentlig ikke vises at det er tofarget brioche, fordi at fargene er ganske like. Strikket da i garn som jeg kjøpte da så til London i vår. Jeg må drapere det litt sånn pent her. Så det er noe strikke i de to fargene der. Og så skal det også da inn den til slutt. Dette blir altså så lekkert, som jeg skal si det selv. Alle fargene er da fra Life in the Long Grass. Kanskje jeg har alle lappene, så jeg kan prøve å finne ut hva de heter etter navn. Ja, Grit, det tror jeg kanskje var den lysast. Beach Grass, tror jeg den litt sånn grønne. Og Oxidized er jeg ganske sikker på. Var den. Jeg tror det. Vil dere være helt sikker? Sjekk linken til Ravelry-siden. Ja. Der står det. Med bildet og fargen. Så den skal bli ferdig. En gang.
Har ikke så mange sjal. Den var bare den andre sjalet. Det ikke verst. Ikke verst, ikke verst. Skal vi se. Sånn. Legg den dit. Jeg kanskje skal legge ned i at oppskrift, da. Det er litt lurt. Litt lurt å helle oppskrift og mønster samlet. Så. Dette vet jeg jo hva. Men mønstre, hvor er det? Her har jeg da ikke fælt mitt eget råd. Og lagt mønstret ned i strikkveska. Gud, det vet. Er det det som er her? Nei. Spennende. Da må jeg finne et mønstret venstre. Men jeg har i hvert fall startet på Sagas oljebukse. Som skal bli barselsgave til hun som var forloveren min. Så jeg tenkte jeg skulle ferdig med liksom sånn der slippen på buksa. Jeg tror kanskje det her er fram. Ja. Snart ferdig med ett bukseben. Har ikke kommet lenger, for da du skjønner at da begynte julegavestrikk og sånn. Så da ble den satt litt på vent. Jeg strikker den altså da i Rauma Tumi. Mørkgul. Og så har jeg da kjøpt hvit og koksgrå til Islender. Eller Easylender, som jeg er med oppskriften på. Oppskriften er altså da til harbarka. Den her har jeg kikket på lenge. Jeg har egentlig bare ventet på at det skulle bli født noen unger som jeg kunne strikke den til. Der foreldre har taklet litt skarpe farger og ja, har litt forhold til fesking, kanskje. Så endelig kom den, vet du. Og da ble det kastet på. Heldigvis så strikker jeg, nå husker jeg helt. Jeg bare strikker noen ganger. Jeg tror jeg strikker størrelse 6-9 måneder, eller nå i den dur. Og det er nå for så vidt bra, fordi at ungen har kommet til verden. Er jo typ snart en måned, kanskje. Så, ja. Så den må altså krave her da, til meg selv, at den blir ferdig før den er for liten til babyen. Så jeg bør vel kanskje bli ferdig før i påsk. Ja, det bør være et mål. Jeg tror jo egentlig at det er ganske fort gjort, bare sett meg ned og prioritere det. Så er det da det her med å prioritere da. Ja. Det skjer jo noen utfordringer med at jeg har så mange ting på pinnen. Nå er det jo en stund siden jeg har hatt så mye prosjekt pågående som det jeg har nå. Og det skjer at nå blir jo ferdig fordi at du prioriterer noe annet. Det er fordelen når du har færre prosjekt, da blir det fortere ferdig. Fordi at du har mindre prosjekt å rulle på. Men, det er noe sånn jeg har det akkurat nå. Akkurat nå synes jeg faktisk at det er helt greit. Jeg liker det litt sånn. Legg den dit. Så Christmas Eve cast-on. Det er som det har vært min Christmas Eve cast-on. Siden det liksom ikke passet helt med noen til de andre. Da tok jeg frem, oi. De her. Det er da fire forskjellige farger fra Pickles Pure Wool. Et utrolig deilig ullgarn. Og jeg har lagt opp til Luna Svonsho, som er et mønster til Gro Tveitstøl. Det har stått på lista mi ganske lenge.
Og nå har jeg altså da lagt opp. Jeg trodde jeg har en stand der jeg skriver opp hva fargen heter, for det har jeg jo aldri lært meg. For det står jo ikke på vannrollen. Jeg har da altså en svart, som da heter kullsvart. Den grå heter røyksignal. En lysblå-ish som heter fjelltopp. Og åpent hav. Den her er altså så nydelig. Yes. Og den strikker jeg da i striper. Skal vi se. Hvis jeg spør om alle trådene den inni. Det var litt vanskelig å vise den, for det er jo ganske mange masker på ganske kort pinne. Kom så langt! Den her har jeg faktisk strikket litt på. Det er kjempegøy, og striper er altså så utrolig motiverende. Jeg har da strikket inn litt forhøyninger i nakken, i vrangborden. Fordi det var ikke forhøyninger i nakken i mønstre. Så hvis jeg legger vrangborden helt inn, så er det sånn høyere i nakken. I hvert fall litt rann da, på mitt annet. Så driver jeg å strikke striper. Jeg har da tatt noen mål. Jeg tror jeg skal ha et par striper til. Før jeg tar tatt armer. Jeg tror jeg har hatt 3 økninger, for jeg har liksom fått alle maskene på plass. Så her er det en hel haug maskemarker. Men det her er da altså det jeg har koset meg mest med i jula. Jeg tror den blir kjempefin, men den blir veldig med. Dette er jo alt som er sånn, alle farger som er med, egentlig. Den her gleder jeg meg til at jeg skal bli ferdig. Jeg ser for meg at den her blir utrolig digg å for eksempel ha på seg på jobb. Kan jeg ha på en måte med mitt helt eget lille telt å sitte i. Det kan jo nemlig være litt kaldt å sitte på plassen min på jobb. Så... Det var det som da ble Christmas Eve castet i år. Gleder meg. Da-da-da! Neida, ellers så er det bare bra. En annen ting som jeg da... Skål. Nå har det vært en sånn temperatur at det går under rekka nå. Som jeg har lagt opp til i romhjula. Det er jo januarhuva i samstrikken som jeg har vært å kalle H... Nei. Ikke H-huv. Hashtag huv på hauet 2023. Og januar så strikker oss altså da majorna to mønster fra Hagenhuset. Og jeg har kommet så langt. Jeg har hatt litt rann til før jeg skal strikke sammen bremmen. Men jeg har da gjort klart. For når jeg er ikke så fryktelig glad i å plukke opp på en måte masker fra oppleggskanten. Ikke. Så jeg har tatt en ganske mye mindre pinne. Og så rett og slett plukket opp maskene. Fra oppleggskanten. Og da, når jeg da skal strikke sammen da. Så er det liksom bare å ta en sånn her, hva heter det på norsk da? På engelsk heter det Tree Needle Bind Off. Du tar en maske fra den, og det er en maske derifra, og så trykker sammen. Bortsett fra at du skal ikke bind off da, du skal bare strikke dem sammen.
ikke hør på meg egentlig. Men ja. Ja, da begynt, jeg følger da overhodet ikke anbefalingene i mønstret med valget til garn. Så jeg er veldig spent på hvordan det her egentlig blir. Men jeg har tatt litt mål og sånn, det ser ut som et mål da, i hvert fall helt. For jeg hadde begynt den farge A da, som strikkes for seg selv. Den heter Wild and something something. Litt. Har lappet her. Wild and soft. Og den er jo faktisk da merinoull og silke. Og du skulle jo ikke strikke med silkegarn i denne luva. Så ja. Ikke gjøre som med da, folkens. Loss og hva som er anbefalt garn før dere begynner å strikke. Den brune er da, altså farge B, er da Tilia. Og så, når jeg skal begynne på selve toppen, så blir det altså da, den kombinasjonen her. Og det er da, Fortuna sokkegarn, og Lieheiven, og en plum. Så det blir... On the top of the hat. Yes. Mm. I hvert fall hittil så går det veldig fint. Nå er det litt sånn her, det er jo kjempeartig å strikke litt på den her, innimellom den. Fordi at den her går så fort. En omgang er jo over på 0,niks. Den her, ikke så 0,niks lenger. Så langt jeg kommer, ser at det er folk som også like en som jeg har snikstartet litt for i nytt år. Og det er mange som har kommet langt. Så dere er kanskje mange huva i januar. Men jeg tror det her blir veldig fint, altså. Ja. Jeg har skikkelig tro. Det er i hvert fall kjempeartig. Majola der, altså. Som første huv i huv på hauet 2023. Dere finner altså da, jeg har lagt ut en egen episode med mye mer info angående samstrikken. Der det også er linket både til mønstret her og til samstrikken i Ravelry-gruppa. Mm. Jeg linker vel kanskje samstrikken under her også. Men ja, mer info om samstrikken i den ene. Kanskje jeg skal linke til en video nå? Det var litt lurt. Jeg skal linke til en video nå. Ja, skal se. Da er jeg faktisk ferdig med alle prosjekter. Hvor mange var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 som skal fullføres. To som skal rekkes opp. Ja. Ikke så ille det, hva? Synes ikke jeg. Nei. Jeg har også tatt en liten oppsummering til hele året. Nå finner jeg ikke at. For jeg førte jo de første to månedene i en annen bok. Det er jo aldri noe lurt, for den boka finner jeg ikke at lenger. Så jeg er faktisk litt usikker på sånne her mengder og sånn. Min 2022 har vært det året, i hvert fall siden jeg startet å bruke Ravelry litt aktivt. Som typ var i 2016. Så er 2022 det året jeg har desidert strikket minst. Jeg tror jeg var ferdig med 25 eller 26 prosjekt i år. Jeg tror det var 26. Kanskje. Og, og en del av dem har vært småtteri, sånn type sløyfa, liksom. Men det kommer egentlig litt av at jeg har sydd en del. Jeg har sydd en del store ting som har tatt litt tid. Som for eksempel i vår sydde jeg ganske mye. Og sydde jeg med bukse. Den her britt buksa fra Mellott.
Og så sydde jeg med denne Estuary skirt, som jeg brukte ganske lang tid på, før jeg for til London. Og etter kom fra London, må jeg fukte litt. Så satt jeg jo mer eller mindre konstant en måned og sydde brudekjole. Først så måtte jeg jo sy en testkjole for å sjekke om teoriene mine på hva kombinasjonen til alle mønstre jeg ville ha, om det funket. Og så måtte jeg jo sy selve kjolen. Og det var egentlig en måned jeg mest har ikke strikket. Når det skjer liksom i boka da, i mai, så strikket jeg ferdig den her Kevat-t-skjorte-saken. Det gjorde jeg jo før jeg for til London, for den har jeg med meg dit. Og så strikket jeg en tvers over til en Bjørnar og til bryllupet. Og det var det jeg strikket i mai. Og i juni strikket jeg ingenting. Eller, jeg strikket jo, men jeg ble ikke ferdig med det. Så klart, de her 26 ferdige prosjekter, det er mye smått. Det ser ut som at det er 1, 2, 3, 4 sjal, slash harsjal. Og så er det strikket jeg ferdig 1, 2, 4 typ genser kardigana. Den ene da var til en Bjørnar, og 3 til meg selv. Og så en del sånn huva og sokka og sånn. Og teppe da. Det var et kjempeprosjekt. Ja, avsluttet sterkt. Men ja, nei, det var et så kjøle stort strikkår. Jeg var derimot ganske flink til å kjøpe garn. Men takket være at jeg har en sånn her kjemperunde og sært unna. Jeg har litt sånn de-stash her på november. Så har jeg bare gått sånn typ, om jeg husker ikke akkurat, men kanskje en halv kilo i pluss. Og det er faktisk steik imponerende. Om jeg skal si det selv. Ja. Men jeg er klar med ny bok. Nå er den her utskrivet. Nå har jeg begynt på ny. Jeg har ikke egentlig begynt å fylle den inn, ja. Men jeg er egentlig selv fornøyd med oppsettet. Her for eksempel, strikkeåret. Så skal jeg fylle inn hver måned med oppsummering. Jeg har egne UFO- og spinningsider. Opp i januar, her er det da, kalender, og trackere, og prosjektsida, og podcastkladdsida, og selvsagt mine noe trofaste matplansida. Det er min, og det er så kjekt å ha. Så, ny bok er klar. Jeg er kjempeklar for å flytte inn i den. Nå skal jeg da føre inn prosjektene mine. Jeg lurer på om jeg kommer til å føre inn dem jeg har tenkt å rekke opp, bare sånn at jeg skal få gleden til å stryke over dem den dagen jeg faktisk rekker dem opp. Noen gleder må også få ha her i livet. Ja, skal se. Jeg har også sydd noe mer i desember. Jeg må bare ha opp kladden min. For jeg viste dere jo sist, eller var det den innsmett-episoden, jeg lurer på om det var innsmett-episoden, at den endelig kom, den her pakka som jeg har en liten rant på fra angående helt igjen. For jeg har jo kjøpt med trusemønster, så jeg har brukt jula på syd med truse.
Nå har jeg to ferdige, en halvferdig her å vise dere, og så ligger det en i rotet klærkar. Den ferdig dere så. Men, mønstret heter da altså Idas under, og er fra Ida Victoria. Og jeg har da brukt diverse egentlig, liksom rester fra bomullsjersey, som jeg har ligget inn fra forskjellige prosjekter. Ja, så her, den ene, med sånne fine prekker på, en hvit strikk, så er det den som det var med stoff på i materialpakka. Jeg har da sydd den versjonen som heter «Med høyt liv». Jeg sydde jo da en test. Først, egentlig både for å sjekke om jeg likte modellen, og for å sjekke om størrelsen, hva den jeg skulle ha. Og den ble kjempebra, så da setter jeg meg ned og sier litt flere. Åh, se det stoffet her, det er helt fantastisk. Det er mest av for gale, vet du, å bruke det til trusen. Men jeg skal kose meg! Og så... Hva nå? Fornuftig, jeg tenkte å si. Jo, jeg liker meg litt høyt liv, sånn at jeg får dekt magen. Så sitter jeg enda kjekt når den henger og sleng. Så har jeg en som bare... Den er ikke helt ferdig. Den mangler kanting. Men det kommer... Jeg har bestilt mer sånn foldestrikk. Kommer i posten i morgen. Håper jeg. Så da kan den jo bli ferdig. Den med panda på. Han er ikke søt. Jeg kommer til å ha tidens søteste undertøyskartinopp. Det har jo egentlig bare litt sånn søte stoff. Og så har jeg da på to til så her trusene. På denne. Her er bare eksempel på den, tror jeg. Den kilen er jo dobbelt. Så utvendig så er den sånn kjedelig sommerfarge som trusa. Så inni er det da svart engjørninga. Og det her er jo en sånn her detalj som jeg kan få lade kose meg med når jeg sitter på do. Yes! For det er jo ikke noe som egentlig vises noen annen gang. Så det blir kjempekjekt. Da har jeg fått oppgradert trusegarderoben litt. Og det trengs innimellom å få litt nytt inn der også. Så det. Jeg tror jeg egentlig bare skal sy ferdig den her, og så skal jeg ha en liten pause og se hvordan de holder opp i bruk egentlig. For den var selv god sånn, å bruke, den ene som jeg hadde brukt en dag. Men hvordan de helser på slitage og sånn, det vil jo vise. Så jeg skal bruke de fire her litt hardt. Og så fast se. Jeg bare legger den sammen fint, sånn at jeg kan få lagt den på syrommet og syre ferdig. Sånn. Så. As på kategorien, det ble ikke så lenge heller. Nå er det nemlig på kategorien hva kommer inn siden sist. Nå viste dere jo det som var ekstra i den adventskalenderen fra Skein & Stitch. Og pleddet har jo vist. Så nå er det egentlig julegaver. Pluss litt innkjøp i romhjulene. Jeg fikk den her til jul. Den har jeg ønsket meg, og har så vidt fått blad litt kjapt gjennom den. Har skikkelig lyst til å bli god på å brodere ting. Dette er jo egentlig litt sånn, både med tanke på at broderi er kjekt å ha i forbindelse med dekorasjon til strikk, selvsagt. Men også til reparasjon til strikk.
så kan en et fint broderi skjule mange skader. For jeg har på Felje Fikseklubben på Instagram, og de la ut nå en sånn challenge på som heter, jeg lurer på om den heter Fikse Challenge 2023. Der har jeg tenkt jeg skal være med, og jeg har samlet sammen en liten bunke med ting som skal fikses. For jeg har lyst å tåke godt vare på klær mine, jeg har lyst å bruke dem kjempelenge. Og det begynner med å reparere det som begynner å bli litt slitt, eller har litt hull. Ja. Kast mindre, bruk mer. Så det her er egentlig et ledd i den planen. Få litt mer inspirasjon til hva som eventuelt kan dekoreres på de plagger som er litt shady. Ja. Så den var kjempefin. Et år med broderi på Varuné, eller da altså Plystre, som jeg kanskje er best kjent noe sånt. Men det, her var det mye artig, altså. Mye fint, mye gode tips. Ja, mye enklere har lyst til å sjekke ut. Så den har kommet inn i biblioteket. Det begynner å bli høyt og ustødig her. Skal jeg fortsette med jul da, kanskje? Hvor var det da den siste? Oh no! Nei, Marit. I tillegg til denne boka så fikk jeg egentlig bare én strikke relatert til julegave til. Og det var fra hos Stina. Hun har strikket i huv til meg. Og så fikk jeg et nøstegarn. Kan jeg ha på huvet da. Den var kjempefin. Litt sånn baggy. Aner ikke hvordan mønster det er. Men den satt kjøle godt på. Og fin farge. Og alt det som er bra. Og så fikk jeg det her fantastiske Moods of Colors-hespe. Den heter da Deep Swamp Moods. Og det er jo alt som er fint. Altså, det er litt sånn teal-blå, det er litt brunt, det er litt grått. Aner ikke hva jeg skal bruke det neste her til akkurat nå, men det er bare så fint. Og den her softsokken til Moods of Color. Det er helt nydelig. Ja. Så jeg får se hva det her skal vekse opp til å bli. Men noe fint skal det flate bli. Takk for at du har. Så mye vits til å prøve å få det håret til å bli litt sånn her. Nei. Uff. Men i hvert fall. Altså å få sånn hemstrikka ting i julegave. Det er altså så gull. Tusen takk. Yes. Skal vi se. I siste adventskalender-luka fra mamma. Nei, jeg glemte en ting til som jeg fikk med hos Stina. Fikk med en sånn. Var ikke den litt kul? En sånn klaspe med pinnemåler og mini-linjal. Hvor å få kjøftene? Det er jeg ikke helt sikker på. Men den var veldig fin. Så står det Marit. Ups! Blander jeg. Mamma har jo sydd en sånn veske til meg. Så der har jeg liksom drivet så samlet litt sånn småtteri som jeg har fått. Som for eksempel målbånd. Det her er alt garnet som er at etter adventskalenderen som gikk i pledd. Så, altså, så lite garn har jeg til overs. Jeg får plass i en knyttneve.
fått de 24 mini-hespene som var med til deg. Så det var sånn, akkurat. Det er utrolig fornøyende og så lite at. Det må jeg bare si. Ja, i siste dagen fra ho mor, så var det med den her. Den er altså så stilig. Det er altså da Panda to the Disco. Ja, den kan jeg få faktisk. Spindles and Stitches, White Merino. Så det er 100% hvit merino. Som er farget på i altså da rosa, gul, litt grønn, blå. Den her. Jeg er kjempespent på hvordan det kommer til å bli når jeg har spunnet den opp. Det skal bli artig. Så spinnefiber der altså! Jeg har en mistanke om at hun har kjøpt den her. Da så at Hamar på Stitchorama. Lille snik, mamma. Men tusen takk. Så. Apropos spinnefiber. Jeg gjorde et lite innkjøp for Tuna her i romjula. Og det kom jo kjempefort. Jeg lurer på om det var tredje juledag. Ja, tredje juledag bestilte jeg. For de har romjulssalg. Og 30. desember kom den hit. Jeg er så imponert. Det gikk fort, ja. Der kjøpte vi blant annet en sånn pose som det her. Fra Hedgehog med sånn, det de kaller Lucky Dip. Så det er liksom bare en masse sånn restefiber fra ting og tang. En sånn pose har jeg hatt lyst til å kjøpe med lenge. Og nå når det da var, husker jeg, var det 20% inn og sånt på det, så det ble det med meg. Jeg måtte ha en sånn en. Jeg har en plan, så jeg lurer på om det kanskje, for nå er det faktisk en stund siden jeg har spunnet. Jeg lurer på om det er det her som må på rocken først. Jeg har en plan om hvordan jeg skal angripe den her. Det er den som venter for seg. Så, i tillegg, så har de jo da... Nei, jeg må bare få til det. Sørg på... De har farget opp på sånn her zebragarn. Og jeg er altså så fan på sånn zebragarn. Jeg synes det er dritkult. Her er da DK, og ikke minst Highland Wool, så det er jo da ikke den non-superwash, Highland Wool i zebragarn. Så jeg kjøpt, det her er da fargen Tronka, så jeg kjøpt 5 hespa, det er Tronka. Og et hespe. Shit, noe så nydelig. Dette er altså da himmelblå. På sånne zebra garnet. Så det her, ho. Har jeg da planer om å strikke en genser. Som da blir i hoved, i bottenfarge, den Tronka. Også med... himmelblå, som en mønsterfarge på bærestykket. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan genser, men jeg har et par som jeg vet det her skal være nok til. Åh, det kommer til å bli så gøy! Så ja, jeg gikk på en liten garnsmell der altså. Rett før nyttår. Oi. La det der. Fordi jeg har jo
jeg kan samle det litt sånn på gulvet, men det der. Jeg har jo hintet til og ymtet frem på i flere runder at jeg kanskje må ha en liten snøratt litt denne garn innkjøpet mitt. Mm. Jeg er kjøle glad i å kjøpe garn. Jeg er ganske flink til å kjøpe garn. Synes du selv? Om jeg skal si det selv. Og jeg har et ganske stort garnlager. Jeg endte vel opp på... Det kan jeg nå si da. Jeg skal være ærlig med mitt lagere. Jeg har et garnlager per i dag. 1. januar på 51,28 kilo. Og det er ganske mye, synes jeg. Jeg vet om dem som har mer, og jeg vet om mange som har mindre. Men jeg har en del garn. Og jeg har mye fint garn, synes jeg selv. Det er for at jeg har jo ikke tid til å strikke opp alt. Hvertfall litt hvis jeg skal fortsette å strikke like lite som jeg egentlig har gjort året her. Og sommeren 2023 ser ut til at det kanskje ikke blir så mye strikking, for da skal vi pusse opp hytta. Her er planen. Så da blir det mye håndlanger jobba for Romarit, så lite strikking. Men la oss forstå. Men planen min da, er fordi at totalt kjøpes opp, det funker ikke for meg. Det går ikke. I hvert fall ikke et helt år. Jeg kan klare meg litt en stund, men ikke et helt år. Det blir helt uaktuelt. Så planen er som følger. Og nå sier jeg til dere. Ja. Så da kan dere få lov til å holde meg litt ansvarlig for det jeg sier nå. Jeg skal kun kjøpe garn. Hvis det er på et garnarrangement til noe slag. Og det må være litt stær inn et strikketreff. Det er liksom ikke nok. Det må være typ en strikkefestival. Eller... i forbindelse med en tur. Typ... For eksempel hvis det er ferdig til London natt sammen med strikkevennene, så må jeg jo kunne få kjøpt garn. Men da skal det liksom være noe sånn spesielt, noe spesielt rundt det. Da kan jeg få kjøpt garn. For det er jo litt rart å få på en strikkefestival ute og kjøpt garn. Det er giddig det. Nei, jeg er ikke selv piner heller. I tillegg så har jeg gitt meg selv 3 frikort. For hvis det er et eller annet jeg har skikkelig lyst til å strikke, og jeg ikke har garn i lageret, for det kan jo skje, så har jeg lov til å kjøpe det. Men inntil 3 kjøp i året. Ja. Det blir spennende å se. Om jeg klarer å holde meg. Men det skal være mulig å klare det. Det skal være mulig. Ja. Det kan bli tøft. Jeg ser jo allerede nå da, når jeg liksom starter, at den her EU-genseren som jeg har skikkelig lyst til å strikke, som kanskje kommer til morgen, hvis jeg skal strikke noe annet inn i den røde kombinasjonen min, jeg har på en måte garn og til den grønnen, men da mangler jeg silk mohair, for det har jeg jo egentlig ikke i lagret mitt. Ja. Ja da. Så la oss forstå. Det kan hende at det første frikortet ryk første uke på januar. Oi, oi, oi. Ja, nei, jeg får vente med det eventuelt i hvert fall til jeg er ferdig med Luna Svonsson. Den skal ferdig først.
Så det. Ja, nei, men da har vi nå vel sittet her og skravlet lenge nok. Da skal jeg rygge litt, rundt meg. Og så skal jeg redigere litt podcast. Og så skal jeg flytte inn i ny bok. Det gleder jeg meg skikkelig til. Og så skal jeg strikke litt. Så tåler vi oss litt senere. Lykke til med huvstrykkinga. Jeg gleder meg til å se hva dere finner opp på farger og garnvarianter. Så sier jeg nok en gang, godt nyttår, og tålost. Ha det!